Ærede landsmøte, dirigenter. Det veldig hyggelig å kunne se dere alle igjen og endelig ha et fysisk landsmøte. Men det jo mye som har skjedd siden sist vi møttes. Landet har fått en ny sosialistisk regjering. Mange hevder jo at den har vært relativt mislykket så langt. Men det jo noe denne regjeringen faktisk lykkes i. De jo opptatt av å reversere mest mulig av politikken. Og Senterpartiet har nå klart å reversere deres egen oppslutning tilbake til historiske nivåer, så noe klarer regjeringen. Men Fremskrittspartiets rolle i norsk politikk har alltid vært viktig, men kanskje tydeligere nå enn noen gang. Der vi nå har en regjering som har en vente-og-se-holdning, en teoretisk tilnærming til utfordringene folk flest møter i hverdagen, det ekstra viktig med Fremskrittspartiet som ser enkeltindividene og som tar tak i de problemene folk flest faktisk har. Det hevdes at da Gud skapte verden, så sa han at det kom til å være jordnære og handlekraftige politikere fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet på hvert eneste hjørne. Så lo han rått og gjorde jorden rund. Men kjære landsmøte, selv om vi nå kan ha det hyggelig her, så det blodig alvor i verden. Diktatoren Putin har gått til en brutal krig mot Ukraina, og millioner av mennesker på flukt, både internt i Ukraina, og stadig flere kommer til Europa. Millioner av mennesker, barn, kvinner og eldre på flukt. Fremskrittspartiets politikk har alltid vært krystallklar. Flyktninger hjelpes best i sine nærområder, og nå krigen og mennesker på flukt i våre nærområder, og Norge skal selvfølgelig bidra. Og da det sånn at jeg blir skuffet når jeg ser at vi har en regjering som har en så teoretisk og byråkratisk tilnærming til problemet. Vi har mange ukrainere som har kommet til Norge, men som ikke blir bosatt på grunn av byråkrati som regjeringen ikke makter å løse opp i. Vi har ukrainske barn som ikke får begynne barnehage og skole og fritidsaktiviteter på grunn av byråkratiet regjeringen ikke evner å ta tak i. Vi har ukrainere som har ordnet seg jobb, men som ikke får lov til å jobbe på grunn av byråkratiske ordninger. Regjeringen må snart innse at mange av ukrainerne som har kommet, de mennesker som tilhører samme kulturkrets som oss, som lett og raskt kan integreres, og da må man sørge for å få et hurtigspor. Noen ønsker å kritisere Fremskrittspartiet for at vi vil hjelpe ukrainere, at vi vil hjelpe flyktninger i sine nærområder. Jeg bryr meg fint lite om den kritikken, for nok en gang viser det at Fremskrittspartiets politikk til det beste.